Du kan se Bluey hver dag på Disney Junior. Men nå kommer enda et magisk øyeblikk. Da klomaskinen på fornøyelsesparken etterlot Bluey og Bingo tomhente, måtte pappa redde dagen med sin egen spesielle versjon. Nå leker vi noe annet en stund. Oi, oi, hva er det? En slags bonusgevinst? Hva er det står der? Det står to bunnløse skåler med iskrem til eieren. Du stavet eieren feil. Bunnløse. Hva betyr det? Det betyr at hvis du vinner den kuben, får dere så mye is dere vil etter middag i kveld. Iskrem! Ikke bli for ivrig nå, for jeg kjenner pappa. Jeg er ikke pappa. Vi trenger flere mynter. Ikke enda mer jobb. Magisk klo gir deg én mynt for den delfinleken. Ok. Grådanser. Bluey? Vær så snill, Bingo. Etter jeg har vunnet bunnløs iskuben, vinner jeg grådanser tilbake også. Ja, greit? Ok. Da-ding-ding! Hyggelig å handle med dere. Ka-ching! Ta den opp! Jeg beklager, mine gode kunder. Kuben er for tung til å løfte for kloen. Bedre lykke neste gang. Hva? Nei! Grådanser sitter fast der inne. Dere skjønner, lærepengen er kilo! Ja! Slutt, bikkjer! Ikke kil den magiske klo! Ja! Kjempebra, Bingo! Kjemp mot overmakten! Jeg har den! Grådanser! Kom igjen, Bingo! Klomaskin opprør! Au! Ta han, grådanser! Au! Ja! Mer iskrem, takk! Ok. Så, har dere lært noe i dag? Nei. Nei. Ja. Disse ungene er best. Det virket som pappa-klomaskinen også skulle skuffe jentene. Helt til de oppdaget en spesiell måte de kunne få tak i den smakfulle premien på likevel. Se med videre for enda et magisk øyeblikk. Og du kan se Bluey hver dag på Disney Junior.